Hei igjen, småskole. Jeg synes det var litt gøy, så jeg lagde en til. Og så tenkte jeg at jeg kan prøve å lage den om til en maracas. Så det kan du også gjøre hvis du vil. Du kan bruke en pinne hvis du finner ut eller inne, eller, men jeg fant bare en rørepinne til maling som jeg skal feste på. Så da tar jeg nå bare å teiper den fast først. Jeg tar litt lim og så litt teip. Sånn. Og så limer den på. Og så tar jeg teip. Dette skal jeg prøve å skjule da, så det blir ikke så synlig. Kanskje du har en bedre idé? Da gjør du det. Litt til. Sånn. Og så har jeg tatt litt lim igjen på det som skal bli utsiden. Nå tar jeg litt til, for nå ser det ut som jeg har tørket litt. Sånn der. Så prøver vi å feste den da. Skal vi se hvordan dette går. Sånn. Rundt og rundt og rundt. Og så over pinnen. Da sitter den enda bedre fast. Sånn. Så drar jeg den hele veien rundt. Der. Nå har jeg litt lyst til å pynte denne også. Det tror jeg jeg skal gjøre. Kanskje litt blomster, eller et fint mønster. Kanskje litt løkke. Det kan du også gjøre hvis du vil. Skal vi prøve? Den var fin. Lykke til. Ha det.